Jeg heter Nina Gisselsson Mannsverk, og jeg tar en bachelor i sosialt arbeid. Studiet mitt går ut på å lære hvordan vi skal hjelpe andre mennesker i vanskelige situasjoner. Vi skal hjelpe mennesker til å få fram ressursene deres. Motivasjonen min for å jobbe med mennesker, det er for å kunne lette på, livets byrde for noen få mennesker og få dem til å føle seg sett. Vi lærer alt fra psykologi til sosiologi og kunnskap om samfunnet vårt. Jeg heter Nina Hermansen og er instituttleder på Institutt for barnevern og sosialt arbeid på UiT, Norges arktiske universitet. Vi kan tilby mange spennende ting. Vi har bachelor i barnevern og bachelor i sosialt arbeid. Og så tilbyr vi master i sosialt arbeid, som du kan ta som en påbygning på begge av de to studiene. Når man studerer sosialt arbeid, så blir man sosionom, og da kan man jobbe på mange ulike steder. Man kan jobbe i NAV, man kan jobbe i barnevernet, på sykehus. Sosionomer jobber jo ofte i det offentlige, men det er også viktig å huske på at vi har mange sosionomer som har vært utdannet hos oss, som jobber i det private næringslivet. Jeg heter Therese Virkola, studerte barnevern ved UiT, og i dag er jobben min på NAV Alta i ungdomsteam. Ja, vær så god. Jobben min går på å ta imot ungdommer som har falt utenfor i forhold til både utdanning og arbeid. Det jeg foreslår er at du går inn på nav.no, oppdaterer CV-en din, sender meldekort, at du registrerer deg som arbeidssøker. Jobben min består i å kartlegge, motivere og hjelpe dem tilbake igjen i enten arbeid eller skolegang. Vi har forskjellige tiltak, vi kjører forskjellige kurs, rettet spesielt mot ungdom, og det med veivalg. Det beste med å jobbe med ungdom er jo å lykkes. At man klarer å hjelpe noen tilbake. Enten til skole, eller i en ordinær jobb. Det at de blir selvforsørget og kan håndtere livet sitt på egen hånd. Etter endt studie så blir man det man kaller for sosionom, det er yrkestittelen. Det går litt imellom å kalle seg sosialarbeider og sosionom, så ja, kjært barn har to navn. Studentmiljøet i Alta er fryktelig bra. Vi har studenter fra hele verden. Vi har masse kulturelle begivenheter, både konserter, vi har stand-up, vi har eget treningssenter på campus, vi har to kantiner. Vi har ganske enorme muligheter i forhold til at Alta ikke er en så stor by, men den har allikevel gjort seg bemerket på verdenskartet som en by med et vanvittig godt studentmiljø. Jeg har ikke tenkt å endre verden eller gjøre verden til et bedre sted å være, men kanskje hvis verden for et menneske kan bli bedre, så er det verdt det.